Vi sitter og øver litt, for jeg sitter her med Rørvik gospel-kor-representanter. Det riktig, det? Ja. Ja, det låter jo vakkert. Hvor mange av dere det som i familie? To. To i familie. Og så det to som har hunder. Ja. Og så det to som, eller en som ikke liker hunder. Hvem det? Og så det en som liker hanner. Ja. Det må jeg deg, da? Ja. Ja, men da har vi liksom fått klartlagt. Og så pluss at det også sånn at det mange... Noen dere liker ikke å kjøre buss alene. Var det der? Hva det noe som skjer da med... Hva skjer da? Han bare gjør det ikke. Nei. Nei. Du liker ikke? Nei. Ja, dere skal, den artisten som dere skal fremføre, for jeg tror jeg liksom kan se hva det skal være for noe. Hvem skal være Mikk, Adria? Mikk? Skal ikke det være Rolling Stones? Jo. Ja. Nei, det 5. 1, 2, 3, 4. Og så pluss meg, da. Jeg kan være dirigent. Ja. Nei, jeg vet sannelig ikke, altså. Er det noen som redd for gamle hus, da? Nei. Jeg har nemlig en veldig fin, nå kan vi se om dere kan ta den her. Det en slags sånn litt sånn... hvilken artist det som skremmer gamle hus? Hva heter den artisten? Kyrkjebø. Ja, det var litt dårlig, altså. Men dere kunne ikke, dere tok den ikke? Nei. Nei, ikke. Men nå skal dere ta noe dere kan. For nå skal dere være... Spice Girls! Spice Girls, yes! Kine, Anne-Iri, Tone, Lilian og Renate Sande, Spice Girls! Thank you.
Ja vel, jenter. Du får komme opp her. Følte du at Myhre skal gå til frisøren? Jeg har fått mye brev på han. Å nei, da, han er så fin. At. Ja. Må han nå ruske inn, vet du. Ja, ja. Må ruske inn noen greier. Jenter, det var jo... Er dere slitne nå? Har dere studert inn dette her selv, eller? Ja, mye, men vi har fått god instruering også. Ja. Da synes jeg nok at det gir noen poeng på instruksjon, men som sagt, jeg har jo ikke noe med akkurat det, sånne ting, men ja, Anita? Jeg synes dette først og fremst var et utrolig charmerende nummer. Det skal dere ha. Synes dere har det veldig gøy. Ja, det er ganske artig. Ja. Litt nervøs også, men det er veldig artig å stå framfor, særlig når vi får liksom så god kontakt med publikum. Mm. Takk. Og dommerne. Og dommerne. Ja, ikke minst. Det var bra rapping, og jeg synes dere har vært veldig flinke til å plukke alle korstemmene, for det er jo ikke så lett. Og det er faktisk ikke så lett å synge flerstemt i det hele tatt. Det tror jeg ikke Spice Girls syns heller. Nei, det tror jeg helt sikkert ikke den syns, for altså Spice Girls er jo et sånt, i utgangspunktet et, fem jenter som ble valgt utelukkende på grunn av utseendet. De måtte ha, være i studio i seks måneder før de kunne begynne å synge. De var på en slags feriekoloni i studio i seks måneder før de fikk lov å åpne munnen deltatt, egentlig. Det er fryktelig vanskelig å synge mens man danser. Det er kanskje bare Michael Jackson og Mick Jagger som fikser dette. Jeg er 100% sikker på at dere er mye flinkere nå enn Spice Girls var før de begynte. Takk, takk. Det som skal skje nå, det er at nå har vi kommet fram til kveldens siste deltaker, og hun kommer fra Kristiansand i bakerforretningen.